det kan hende at vi kan få være der de trenger, og jeg tviler på at det er sånn at vi har jeg tror ikke det blir noe rettssak, liksom, fordi det har vi ikke helt nødvendigvis lyst til, men vi skal undersøke det også, bare å se om det er en sak. Og så har vi vært på 2 visninger i dag, som faktisk, og ja, den i går-visningen var ikke så alright, men begge de 2 vi så på i dag var kjempefine. Så nei, det er det ikke, men det er jo en litt ja, så vi skal undersøke det selvfølgelig, men jeg tror ikke at det blir noe av. Eller, men vi får se. Altså, akkurat det der må vi få styre på meg selv, og så nei, vi da snakket med det i går, og det kan være at vi kan få være til og med til januar, så vi skal ringe dem på mandag for å utføre kanskje til å være mulighet til å være lenger enn det, men jeg sier at det er uaktuelt for meg i januar. Da vil jeg heller flytte nå, liksom, og så være ferdig med det, og så kan vi liksom slappe av under det nye året. Eller at vi ikke slapper av, men i hvert fall en ting. Because of a fault in this train, the doors will not immediately open at Charing Cross. I need to carry out a reset of the train. So the doors, after the train comes to a stand, the doors will not open for approximately 1 minute. But they will open. I said I just need to do a reset of the train first. It'll be about a minute before the doors do open. Please be patient. Don't put the alarms or try to use the platform as it will. Completely bugger up what I'm trying to achieve. Please be patient. It'll be about 45 seconds to a minute before the doors open after the train comes to a stand. Men ja, så vi skal på kino, tro det eller ei, og se den eneste filmen jeg har gledet meg sånn til at jeg går på kino. Så den har jeg gjort, og det er ikke sånn premiere med Norge, og det er kjempegodt, og egentlig skulle jeg meg ha nesten en hundre. Så teksta kamera da. Det var masse sånn, men det var jeg gleder meg. Ja. Nei, det er 5 stykker i denne. It costs money to retrain, so where are they going to get the money to retrain it? Kan jeg sende deg litt? Kan du få se? Ja, og det var det jeg tenkte jeg kunne sende de som vi likte, fordi vi er litt avhengig av hvordan telefonsamtalen går på mandag, så kan det hende at vi går for en av dem. Fordi at de bare var kjempefine. Det var sånn de var fått vare på, og ordentlig fine bag, kjøkken og liksom Oh, we got some sandwiches with you and a drink and a book and a DVD or something.